Lurer du på hvor filene dine blir av i Teams? Virker det som alle de andre har kontroll på hvor filene er i Teams, unntatt deg? Er du den eneste som ikke finner igjen filene dine? Hei og velkommen til et nytt fredagstips. Flere og flere brukere legger nå filer og dokumenter i Microsoft Teams. Men det ikke alltid lett å huske på hvilken kanal de var på, eller finne det igjen når du trenger dem. Det ligger i Teams. Har lagt i Teams. Du finner i Teams. I dette enkle trikset skal du få se en rask og enkel måte å søke opp og finne igjen de filene som du har jobbet på i det siste. Bli litt ekspert og følg med. Du kan begynne med å starte opp Teams-klienten din. Med mange kanaler og muligheter til å lagre informasjon og filer, kan det være vanskelig å finne igjen det du er ute etter. Men går du opp på søkelinjen her oppe øverst i Teams, kan du for eksempel søke etter filen du er ute etter. Velg filer her oppe til høyre, og så får du en liste med filene. Og her fant jeg den jeg var ute etter. Et annet triks som nyttig å gå inn på søkelinjen og skrive slash filer. Da får du opp en praktisk liste med de filene du har jobbet på i det siste. Nå det bare å velge dokumentet du ute etter, og så du klar. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.